Så Rave Ocean er jo et prosjekt initiert av Kjell Inge Røkke. Og det er et stort forskningsskip som skal forske på havet og renske havet. Så jeg har vært såpass heldig å være med på det. Og jeg lager et arbeid som er på 1,50 ganger 6 meter fordelt på to plater. Og det blir en lysboksarbeid. Inkluderer plantegning til båten og gjør det om til noe visuelt. Tenker veldig ofte sånn, hvor mange mennesker har vært med å bygge det her? Altså, hvor mange ingeniører, hvor mange smarte hoder har gått sammen for å bygge det her? Og alle har, sånn, den båten har jo en funksjon. Så det blir jo en kombinasjon av plantegninger og maleri som er lyset bakfra. Og jeg har liksom bare nerdet ut de siste ukene og zoomet inn og hentet og klippet og liksom egentlig bare dro samplet meg gjennom. Jeg tror det er unikt, rett og slett. Og de har jo gjort en fantastisk jobb, kuratorene, til å hente inn kunstnere der kunsten har en relevans med det som skjer på skipet. Og det blir jo, altså det kommer til å være nesten som en sånn museumsutstilling ombord. Pluss at jeg også får mulighet til å møte forskerne og bli satt i kontakt med forskerne som kommer til å bli programmert inn. Jeg tenker det er veldig sunt å kunne bevege seg litt ut fra kunstsettingen også, at det bare ikke er kunst for kunstens del og bare snakke med kunstnere. Så da tenker jeg at man begrenser seg veldig mye. Mens det her er en veldig sånn gyllen mulighet for de kunstnere som er med liksom, å faktisk starte en dialog og kunne kanskje lære ting.